I dag har Borgarting lagmannsrett avgitt dom i det såkalte klimasøksmålet. Og her jeg med Pål Dobbelt Lorentzen, høyesterettsadvokat og spesialrådgiver i Klimastiftelsen. Hva sier dommen? Ja, konklusjonen jo klar og tydelig. Det at staten frifinnes. Betyr det at staten har vunnet? Så langt. Altså det som jo det interessante ved denne lagmannsrettsdommen, det jo selve begrunnelsen. Og her har jo miljøorganisasjonene fått betydelig gjennomslag, nemlig først og fremst ved at 112 i grunnloven en rettighetsbestemmelse som kan påberopes av borgerne. Det jo da et hovedspørsmål, og så det videre betraktninger rundt fortolkningen, nemlig at man vurdering av skadevirkningene ikke kan begrense seg til utslipp fra norsk territorium, men at de totale virkningene, altså også ved forbrenning andre steder, skal medregnes. Likeledes da at man skal her legge en totalvurdering til grunn, så her ligger veldig interessante betraktninger som hvor da staten ikke har fått gjennomslag, og miljøorganisasjonene vil stå sterkt. Så det betyr at ved en fremtid, altså at man skiller egentlig mellom en boretillatelse og en utvinningstillatelse? Det kan være en av tingene. Altså man reiser ut tvil om i hvilken utstrekning en boretillatelse egentlig vil gi CO2-utslipp til syvende og sist, avhengig av om man finner olje. Så det jo da en relativ side ved saken. Slik at når miljøorganisasjonen i dette tilfellet ikke har vunnet frem, så det jo fordi at domstolen mener at denne terskelen som da skal ligge i 112 ikke overskredet. Er det andre ting å bite merke i med den dommen som ble avgitt i dag? Ja, domstol anerkjenner jo den retten miljøorganisasjonen har til å få dette rettslig prøvet. Vi husker jo at tingretten ILA organisasjonene betydelige saksomkostninger, de er opphevet av lagmannsretten. De sier at disse spørsmålene store og meget viktige, samfunnsmessig stor betydning, og at derfor, selv om da resultatet tap for organisasjonene, så har man opphevet omkostningene. Og det også en kjennegivelse av at her mer å gå på. Det har vel logikk korten at uavhengig av hvordan dette har gått, så vil dette ende i høyesterett. Hva på en måte veien videre, gitt at dette nå blir en høyesterettssak? Nei, miljøorganisasjonene kommer trolig til å anke denne saken inn. Og hele tanken bak dette søksmålet har jo vært at det må være høyesterett i plenum som sier det endelige ord om disse spørsmålene. Og da det jo verdt å merke seg at vi ser jo nesten fra dag til dag hvordan klimaendringene fører til skader og ulemper, og tiden vil jo arbeide for dette søksmålet. Og det som har skjedd blant annet siden tingretten konkluderte og lagmannsretten dom kom, det var jo denne Urgenda-saken, hvor Urgenda vant fram i høyesterett i Nederland, hvor de viste til EMK artikkel 2, retten til liv, og EMK artikkel 8, retten til privatliv. Dette blir også trukket inn i det norske klimasøksmålet, så vidt. Hva sier lagmannsretten til akkurat denne linken? Nei, altså lagmannsretten mener at disse bestemmelsene egentlig ikke kan tillegges stor vekt. De har altså en annen oppfatning av når disse bestemmelsene kan påberopes. Men det vi skal merke oss jo at nederlandsk høyesterett her gjorde egentlig en ganske djerv fortolkning. Altså de etablerte gjennom de to bestemmelsene en beskyttelse av miljøet i forhold til klimautslipp i forhold til den nederlandske staten. Så jeg mangler noe av den, kall det litt djerve tilnærming som høyesterett i Nederland her har gjort i lagmannsrettens avgjørelse. Jeg tror de har vært litt for puslete når det gjelder betydningen av disse bestemmelsene. Og så vil vi jo sikkert da i tiden fremover også kunne møte andre avgjørelser i Europa rundt nettopp fortolkningen av dette, og jeg tror nok at den nederlandske dommen vil få en betydelig innvirkning. Så siste ord ikke sagt når det gjelder spørsmålet om hvordan artikkel 2 og 8 i den europeiske menneskerettighetskonvensjonen skal kunne samordnes med 112. Det blir en oppgave for Høyesterett.
Hvor langt fram er det før denne saken havner i Høyesterett og vi får en endelig konklusjon derifra? Nei, det vil nok kunne ta noe tid, men på en annen side, her tror jeg at Høyesterett blir nødt for å rydde plass. Så jeg vil ikke utelukke at det vil kunne komme en hovedforhandling i Høyesterett i løpet av et års tid. Så enn så lenge så har staten vunnet hovedspørsmålet, men usikkerheten for norsk olje- og gassvirksomhet, den øker jo. Den har gjort det, og vi kan si det slik at denne dommen i lagmannsretten er et ikke helt lite skritt i riktig retning. Takk skal du ha.